Hermar, jeg heter Eivind, jeg 18 år og flyttet til Grang for et par år siden. Jeg har nå to lidenskaper, sjørett og hun her. Vi passer perfekt I dag. Altså, jeg går sjørett. Hvor du skal? Jeg skal bare begynne på tur. Nei, du skal se hvordan du sitter om deg. Midt på natta måtte jeg snike meg unna for å få bindt et par fluer. Det var ikke nok. Jeg måtte ta et kast. Jeg måtte få én fisk. Jeg måtte vekk. Tidlig neste morgen snek jeg meg ut. Så nå jeg endelig fri. Jeg kjørte så fort jeg greide. Etter 7 timer kom jeg hjem til min barndomsjord, Lyngen. Der var det fortsatt full vinter. Men likevel fikk jeg fisk på første kast. Matfiske, da. Første. Det var fint. Skal vi sette den ut, eller skal vi... Landingen var litt sånn... dårlig, så jeg tror vi tar den til mat. Vent, jeg skal bare hente noe. Dagen etter kom endelig sola. Og snøen forsvant ned med fjorden. Thank you.
med merke. Hva er det da? Usør reward 068. Halv kilos. Skal få friheten tilbake. Ja, bra. Etter å ha kastet og trekt i tre dager i strekk, uten å kjenne en eneste fisk, bygger det seg opp en frustrasjon inni deg, som blir større og større. Og når fisken til slutt tar, så klarer man selvsagt å knote det til. Du blir etter hvert nødt til å ta en pause og roe sjela, noe du egentlig ikke har lyst til tilfelle fisken begynner å vake. Ingenting er som kakao. Det liksom smør sjela. Der bak det. Hva er det? 6-7 hektar. Ha det bra! Syke tider går spreka nå. Ja, helt i 100, den lille karen. Rusa bare av gårde. Det er fisk over alt her. Største langs du, og så små i med land.
og kom selvfølgelig bare ut til de små, og de var overalt. Ha det bra. Men plutselig ble det helt stille, og ingen som vaka. Og da var det tilbake til å kaste, og kaste, og kaste. Nei, jeg vil ikke snakke. Ha det. Nei! Etter unødvendig tap av verdifull tid, måtte jeg likevel fortsette å holde koken oppe. Plutselig høgde det i. Kunne det her være en stor hadde ventet på. Det var en pen, men skuffende slappfisk, og det var ikke akkurat den størrelsen jeg ville Lyngen skulle levere. Derfor tok jeg meg stanga, vaderen og 9-6'en og dro fra Lyngen for å fortsette mitt eventyr. Det går ikke an! Nei!